Ja, og så var det de nynorske barnediktene som jeg leita gjennom for å finne noen dikt som kunne brukes i et leseverk. Og jeg må innrømme at jeg hadde ikke sett ordentlig på disse diktene før. Jeg fant flere dikt som jeg likte. Ikke alle som jeg vil kalle for typisk barnedikt. De som jeg likte best var sånne som gjerne kan vekke litt gjenklang hos voksne som har levd litt lenge. Og gjerne med litt sånn underfundig humor. Eller det kan være litt fine følelser som blir formidlet gjennom diktet. Og noen av diktsamlingene er helt sånne frittstående dikt, og andre er en slags fortelling som en kan følge gjennom boka. Men i der tekstene er i lyriksform da. En som heter Kenneth Steven, som vel egentlig er fra Storbritannia, så vidt jeg vet. Han har skrevet en diktbok som heter Løgnde ting på norsk. Og der er det et dikt som er sånn. Viktig melding. Mine damer og herrer, en rød strupe lander ved terminal 3 om ca. 4 minutter. Vil alle sporver som fremdeles skal ha frukost, være snille og gå frem til bordet for fugler straks, da en kråke er ventet inn når som helst. Blåmeser som glemte at bagasjen sin ved vinduet helt bak, må av omsyn til tryggleken vennligst se til å fjerne dem. Vi ønsker alle en svært god reise. Stundom. I alt vi haster og kaver med i livet, trenger vi sånn nå og da sårt til å finne ei øy. Per Olav Kallestad, han har jo skrevet mange nynorske dikt for barn. Så jeg har en samling her som han har skrevet. Som heter Når morgenfrosken syng. Og der vil jeg lese et dikt som heter Jeg kan kaste en stein. Jeg kan kaste en stein ut på sjøen, slik at han hopper og sprett. Om han har rett til fasongen, og om jeg kaster han rett. Jeg kan stupe fra høyeste nese, og kile meg ned som en sel, om jeg er spenstig og modig, og strak ifra nakke til hæl. Jeg kan springe så fort som en hare, og klive som katten i tre, og jeg ror glatt over fjorden, om jeg skulle få lyst til det. Men jeg liker meg ikke alene, når mørket breier seg hvitt. Da går jeg og spør deg forsiktig, om du kan klemme meg litt. Og så har du Mari Bente Bringsli, som ble en av mine favoritter. Hun skriver ganske korte dikt, og litt sånn underfundige. Ofte morsomt, og gjerne med en liten vri helt på slutten. Hun har skrevet diktet Hundenekt. Det var vel kanskje slik at jeg tisset på teppet. Men en hel stund nå så har jeg vært en hund som ikke tisser på teppet. Fremles fekter deg med armene og snakker til hunden som tisser på teppet. Det er noe i alle fall ikke meg. Så har vi Solfrid Sivertsen, som skriver en del dikt fra barneperspektiv. En kan se barnet som sitter der og venter på de voksne og lurer på hva de når de har tid for barna og sånt. Blant annet så må de jo på jobb. Da er det et dikt som heter Noen heter jobben. Det er noen som heter jobben, som ringer skarpt i klokka på nattbordet. Vil at jeg skal komme med en gang. Nesten uten klem av og til. Bare kaffe og bilnøkler og store matpakker som jobben skal få. Og så er det Oskar Stein Bjørlykke, som har skrevet flere diktsamlinger, blant annet Hoppe i havet,
Han hadde noen dikt i starten av denne boka som jeg bladde fort forbi, fordi at jeg følte at de ikke ga meg så fryktelig mye. Men så etter hvert virka det som om han varmer seg opp litt og kom med noen fine, veldig fine perler. For eksempel du bare. Du bare så på meg. Du visste med en gang hva jeg ville ha. Jeg visste det nesten ikke sjøl engang. Men du bare rette fram handa den gangen og sa 'Her er jeg'. Og Bjørlykke har òg skrevet 'Den dagen', som er en slags blanding av dikt, bok og fortelling. For det handler om ei lita jente som begynner på skolen, og som har det ganske vanskelig der, som blir erta, og som forteller mora si om dette her. Og diktene kommer innimellom disse små tekstene og utdyper det som hun føler på, det som hun tenker. Så den er veldig fin, men er altså oppbygd på en litt annerledes måte. Og så har du 'Bjørkebokstaver' av Hilde Myklebust. Og den er herlig. Her er det med enkeltdikt som en kan følge en tråd i. Det handler om ei jente som bor litt sånn landlig til, med nærhet til dyr og til natur. Er ute og henger i hengebjørk. Hun får en hund som hun er veldig glad i. Og det er veldig mange sånne fine skildringer av hvordan hun har det. Med dyret, med naturen, med foreldrene sine. Og litt sånne små passiarer som de har mellom seg. Egentlig så kunne jeg ha lest høyt hele denne boka her, men jeg får ikke tid til det. Og så er det til slutt Ruth Lillegraven med diktboka 'Jeg er, jeg er, jeg er'. Som har fått veldig mye omtale i det siste, og det med god grunn. Her får en et inntrykk av at det er et litt større barn det handler om. Og det er jo en slags diktsyklus. Dette har jo Ruth Lillegraven skrevet for voksne. En slags fortelling gjennom dikt. Og denne jenta er òg med familien sin. Og er på skolen, opplever ting der. Og har forskjellige tanker om det som skjer rundt henne. Og er en slags, hun kaller seg for villjenta. Og hun har et villhjerte. Så hun føler seg nok litt annerledes. Og syns det er vanskelig å passe inn. Og der var det et dikt som heter 'Byrje på ny'. Av og til får jeg lyst til å være ny i verden. Ikke sakne, sørge eller skamme seg, men være som våren. Være ei lita spire som ligger nede i jorda, strekker seg oppover, gjennom mørke moller. Ei lita spire som bryter skorpa og kikker opp, faller seg ut og sier 'Hei, verda. Her er jeg'. Det var et lite innblikk i de norske diktene som fins i dag. Bitte, bitte lite innblikk. Så jeg vil anbefale alle å finne fram den diktsamlinga du har stående i bokhylla di, eller gå på biblioteket og spørre der. Og gjenoppdage diktene. Ha det bra!